Da får vi bare smashe dem ned litt grann her. Hei alle sammen, og velkommen til en Clash Royale video. I dag så skal vi teste dekket til Lars, og dekket består av nissetønne. Det består av kjempeskelett, minipekka, vakyr, spydenisser, barbarer, piler og babydragen. Så la oss gå rett inn i kampen. Ok, vi er inne i kampen. Viktig å ta lykke til med hashtag tommel opp. Det gjorde han også veldig, veldig bra. Jeg begynner med kjempeskjellet. Han kjører en sånn der. Vi kan egentlig bare kjøre den på godeste på høyre side. Slik. Han har også en slik der. Da må vi egentlig ta og beskytte den med litt i bakgrunnen der. Og så kjører vi bare der. Da kommer så klart hans godeste... Hva heter han? Han heter så mye som Trollmann. Det ikke så fullt bra. Han kjører også is. Da får vi prøve å kjøre vakyr i midten der. Skal se på jeg får i hvert fall litt damage på de to. Det gjorde vi. Og der var de nede. Det er greit. Det funket greit, ganske greit. Men der kommer han med et altså nissehytte, sånn det heter. Så la oss egentlig bare kjøre en slik der. Og så kjører vi bare en slik der, fordi jeg liker ikke nissehytter, ikke sant? Ok, det. Vi får i hvert fall litt damage der. Der kommer han med en bomber, og der kommer vakyr, det er grei. Får kjøre der kjører vi babydreggen der. Ok, det vil se. Der kommer en av babydreggen. Nei vel. Da får vi bare gjøre sånn i stedet da. Heks. Heks er ganske greit. La oss bare få ned hvertfall litt av det der. Så er jeg fornøyd. Skal vi bare ta og spare opp litt grann. De der, hvis jeg bare timer den riktig der. Så får jeg hvertfall litt grann av de to. Skal vi se. Denne kjempen der kan gjøre en ganske høy damage. Så derfor må vi egentlig få ned den kjempen så fort som mulig. Der kommer så klart det godeste. Hva heter han? Jeg glemmer alt hva han heter. Han heter så klart Trollmann, heter han, ikke sant? Skal vi se, hvis vi bare setter den der. Og så den bak der. Da kommer han klart med nissehytte igjen. Han er veldig glad i nissehytter. Det er han, ser jeg. Og der kommer, der kommer også heksen hans. Vi får bare sette ut den der. Og så tenker jeg at vi kjører vakyr imellom der med en slik. Der kommer også... Oi, dette her er spam. Han her har veldig mye der. Da får vi bare kjøre en slik igjen. Kom igjen. Kebum. Ok. Det funket ikke helt sånn det skulle. Det gjorde ikke det. Han har veldig, veldig overtak på meg. Da vant han. Han vant. Så det var ikke så veldig bra runde det der. Det var det ikke, det var en ganske dårlig runde. Men jeg gir meg ikke så lett. La oss teste mitt dekk. Så skal jeg håpe på at dette her går litt bedre. Vi kjører lykke til med en hashtag tommel opp. Vi tar og bruker eliksirpumpe på høyre side der. Og så har vi i hvert fall bomber. Vi har ridder og... Trollmann og musketer. Musketer var det han heter, ikke bomber. Det var musketer. Så han kjører litt forskjellig der, ser jeg. Da får vi bare smashe dem ned litt grann her. Det er helt greit for min del. Skal vi se. Skal vi bare tar og setter kjempen der. Så har vi i hvert fall litt folk bak. Så setter vi en trollmann bak der. Skal vi se. Han tok ut en vakyr, og der har han så klart... nei, så han har Infernetårn også. Infernetårn, det liker vi ikke. Langt ifra. Infernetårn er au. Hvertfall mot kjempe. Veldig mot kjempe. Så jeg tenker sånn at vi charger ikke der, vi gjør sånn. Han kommer til å få ganske bra damage på det tårnet der. Ok, det er greit.
La oss se hva han gjør. Vi får i hvert fall det tårnet ned, så det er greit. Så det er jeg fornøyd med. Så får vi i hvert fall litt damage på det tårnet der. Vi kan like godt ta og charge han på høyre side. Si at han får litt push. Vakyr vet ikke helt. Ok, han kjører en slik der. Og da må vi bare... Og så kjører vi den der. Kommer han sikkert å bruke Inferno-tårn. Garanterer deg. Gjør han det. Ja, han brukte Inferno-tårn. Kom igjen nå! Spis opp! Veldig bra. Flink smår skjelett army. Veldig bra. Vi tar og charger. Vi tok ned høyre tårn. Veldig bra. Vi setter kjempe der. Da har vi dobbelt kjempe. Han har tapt. Så det var en ganske grei runde. Eller hva? Så da er ting sånn at å bruke sitt eget dekk er jo svært mye bedre fordi man er vant med sitt dekk. I forhold til nye dekk som folk kommenterer nede i kommentarfeltet. Uansett, jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Eller hashtag topopsepleisi. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk. Eller om det er noe du lurer på. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny Clash Royale video. Eller til noe annet jeg legger ut. Ha det bra.